huset her, det har da et historisk sus over seg, fordi det var her Einar Gerhardsen holdt den berømte Kråkerøy-talen i 1948, og da han tok et oppgjør med kommunistene. Og nå er det mitt seilloft. Følger jeg. Jeg har lyst til å bruke huset til å spre mye glede. Jeg føler at det er mye glede allerede i huset, fordi det har vært et festlokale. Det har vært masse fest og folk som kom hit. De var i feststemning, stort sett sikkert. Jeg har alltid lyst til å dra videre. Altså, jeg får alltid et sånt lengsel etter å reise. Og kunne forsvinne bak horisonten. Seile over den og se ut, se hva som bak der.